Kanskje er en av de viktigste tingene med å oppnå suksess i livet at man vet hvordan man skal omgås andre mennesker. Av og til kan menneskers uforutsigbare oppførsel få dette til å se vanskelig ut, eller til og med umulig. Hvis du hadde et verktøy du kunne bruke til å identifisere de forskjellige menneskelige emosjonene, og som kunne hjelpe deg å forstå den atferden som er forbundet med dem, så ville det bli svært enkelt. I Scientology kaller vi dette verktøyet toneskalaen. Skalaen viser de emosjonelle tonene i rekkefølge og gjelder for alle mennesker. Den tildeler emosjonene tall for å hjelpe å differensiere dem. Disse emosjonelle tonene har et forutsigbart mønster. Kan du for eksempel huske siste gang du forsøkte å snakke til en sint mann? Han hørte sannsynligvis ikke etter hva du hadde å si. Han løy kanskje i tillegg om det som hadde skjedd, eller forandret i det minste litt på faktaene. Og ganske sikkert følte du deg i dårlig form etter å ha snakket med ham. Hvis du undersøker det nærmere, vil du se at alle sinte mennesker har disse og andre trekk felles. Folk sitter ikke fast på én enkelt tone. De flytter seg på toneskalaen og tilpasser seg de tingene de står overfor i livet. De kan se hurtig eller over en lang periode. Mange av livets vanskeligheter kan spores tilbake til at man ikke forstår disse emosjonelle tonenes natur og hvordan man omgås dem. Du har sikkert sett en person som var glad eller entusiastisk, få dårlige nyheter og deretter begynne å gråte. En person som ikke kan identifisere de forskjellige tonene, vil ikke vite hvordan folk reagerer, og vil kanskje handle feil. Det kan ha følger for en selv og ens forhold. Ved å vite hvilken emosjonell tone du ser, og hvilken emosjon du således selv bør gi uttrykk for, vil du kunne kommunisere i en hvilken som helst situasjon, uansett hvor vanskelig den er. Toneskalaen er et kolossalt verdifullt verktøy, og den kan ha stor betydning for folks omgang med hverandre, da den fjerner mysteriet ved menneskelig atferd.